Det som slående I denne debatten, det at posisjonen åpenbart ikke har fremtidige løsninger for hvordan vi skal komme over på et annet spor I forhold til jernbane. Mens opposisjonen har fremmet en rekke ulike forslag, også organisatoriske, så har man altså ikke noen særlig stor idérikdom. Det vel egentlig noe som preger regjeringen på mange områder. Men etter å ha lyttet til denne debatten så må jeg si at det som slår meg mest av alt, det at hvis det riktig som posisjonspartienes talsmenn nå hevder, at det omstillingen I 2005 og 2006 som årsaken til problemene nå, så det et alvorlig spørsmål om hva tidligere samferdselsminister Liv Signe Navarsete visste, og hadde fått utredet når hun stoppet en omstillingsprosess som var godt I gang. Hun stoppet en omstillingsprosess som skulle bygge et annen måte å drive jernbane på I Norge. Hun gjorde det på 14 dager. Og hvis det 5 år etter det som årsaken til at det ikke nok fagfolk, ja, da det faktisk viktig at Stortinget begynner å se på beslutningsgrunnlaget for den rødgrønne regjeringens reversering av prosessen. Et regjeringsarbeid styres blant annet av en utredningsinstruks. Da skal man vite noe om konsekvensene også av å stoppe prosesser som I gang. Og hvis det 5 år etterpå unnskyldningen til flertallspartiene at det ikke nok fagfolk på grunn av den omstillingsprosessen som var, så det Liv Signe Navarsete I så fall som har gjort en forferdelig feilvurdering I forhold til å stoppe en prosess uten å ha en plan for hvordan hun kommer tilbake. Det var noen som forsøkte å si I denne debatten tidligere at det var en dårlig omstilling, og var historien dårligste omstilling. Vel, sannheten at den ble jo aldri gjennomført, fordi de rødgrønne regjeringen stoppet den midt I prosessen. Og jeg har altså møtt noen av de som valgte å gå ut av Jernbaneverket for å starte for seg selv, for å bidra til den nye konkurransen, for å løfte et nytt og bedre måte å drive jernbane på, et år etter at den prosessen var stoppet. Og den klare beskjeden jeg fikk tilbake da, var at de fikk ikke jobb på dette området. De fikk ikke mulighet til å bidra. De fikk derimot ganske vanskelige arbeidsforhold med de nye prosjektene og den nye organiseringen som de hadde startet. Den rødgrønne regjeringen sa nei takk til den kompetansen mange av disse fagfolkene ville ha, fordi de ville drive kompetansen på en annen måte og I egen regi. Det nok et eksempel på at privatallergien til regjeringen har medført ubesluttsomheter og feile beslutninger. Og ut ifra denne saken tror jeg det viktig at Stortinget ser nærmere på beslutningsgrunnlaget til Liv Signe Navarsetes beslutning om å stoppe omstillingen, for det virker som årsaken fra posisjonspartiene selv at denne situasjonen vi har nå så alvorlig.